Nå skal vi se på her også journalister som da jobber. Og jeg går inn og viser frem hva som skjer på Arbeiderpartiets landsmøte. Ja. Ja, og hva har dere skrevet om I dag? Nei, det Arbeiderpartiet. Ja, og hva har du, jeg skal ikke sensurere deg, men hva har du liksom, har du sendt saken? Jeg har ikke skrevet dagens sak enda. Nei. Det litt tidlig. Du har ikke helt bestemt hva du skal skrive om? Nei, men til I dag så har jeg skrevet om innvandring. Ah, ja. Men det blir jo litt om Gros fødselsdag og sånn, kanskje? Ja, det det noen andre som gjør. Ja, jeg skjønner. Ja. Så du skal skrive noen politikk? Ja, jeg skriver om innhold mens andre tar seg av festen. Ja, jeg skjønner. Ja, det blir jo fest da. Her da redigere alle dere våre hjemmesider? Nei. Vi på så mange plattformer at det nok å redigere på. Ja, jeg skjønner. Men Pia I hvert fall kvinnen I mitt liv. Ah, altså, ja, mitt, for hun passer veldig på når det gjelder... Ja. Sosiale medier. Sosiale medier, ja. Og alle mulige sånne Twitter og Facebook og sånn har hun hjulpet meg veldig mye med. Og det veldig bra. Så vi har mange som følger landsmøtet på Facebook, og veldig mange som med på Twitter. Altså, I går var det 1400 innlegg, nå det helt sikkert enda flere. 2500. Så det var jo 114 innlegg I debatten her inne I salen, og så var det da Nå blir 2500 innlegg på Twitter. Små korte meldinger da, riktig nok, men sånn. Og så har vi da hjemmesidene våre og YouTube og litt forskjellig. Pia, noe mer å si? Nei, det var bra. Nei, jeg synes du smørte bra. Hva twitterer du om det? Hva jeg twitterer med? Nei, jeg sender jo bare sånne korte meldinger. Det en veldig kort form da. Det jo veldig få tegn, så det ikke så mye å få sagt. Men det viktigste med Twitter tror jeg egentlig at du får ofte varslet litt om hva som skjer, sagt at nå skal jeg det eller det, og det bra å gjøre. Ja, her sitter da fylkessekretærene. Stemmer ikke det? Her sitter de, dette skikkelig et maktsentrum I Arbeiderpartiet. Det de ansatte sekretærene vi har I alle fylkene. De veldig sånn litt diskret, beskjedne mennesker, men de har utrolig mye makt. De bestemmer egentlig veldig mye om hva fylkespartiene våre skal bestemme, og her sitter fylkespartisekretæren og redigerer. Ja, elitelag. Veldig bra. Her gamle bilder fra Youngstorget. Fra diverse 1. mai-demonstrasjoner og andre arrangementer. Og her inne skal jeg også vise noen gamle flotte bilder. Einar Gerhardsen på talerstolen I Folkets hus. Gro, Sissel Rønbeck, ja, Kofi Annan, Nelson Mandela på Folkets hus. Dette en del av de historiske bildene vi har herfra. Jeg skal bare vise dere. Håkon Ny, Raud Sten. Dette Arbeiderpartiets nett-TV nå. Her da, du kan fortelle hva som skjer her. Her har vi alt av TV-produksjon I forhold til både NRK og TV2 og web-TV på egne sider og på nettavisene. Ja. Store produksjoner og mange kanaler, mange store plattformer. Og levert av partiet seg. Ja, det veldig imponerende. Masse kamera ute I salen som tar bilder I alle vinkler og ser veldig bra ut. Du imponert? Veldig imponert. Det første gang vi produserer alt sammen selv. Og at alle bare kan tappe ut av det. Så det veldig bra. Nå skal vi ut I salen igjen. Da kommer vi ut bak scenen, bak talerstolen. Og da får vi se på hvordan det går med debatten der. Det der det egentlig skjer, det vil si det der det offentlig skjer. Og undersøkelser viser at skole et av de viktigste temaene for våre velgere. Etter min, om ikke helt objektiv vurdering, så det Martin Kolberg og jeg, hvor de borgerlige har mangel på troverdighet. Nå skal vi følge debatten etter Martin Kolbergs innledning. Dette den store landsmøtesalen. Det her vedtakene til slutt blir fattet, så det her det hele egentlig ender opp. Alt det som skjer I alle rom og korridorer bak seg, det ender her. Mest mulig testing, helst med full offentliggjøring av resultatene, og ikke minst ja til privatskole. For å få tillit fra velgerne, må vi
For det første, selv sett agendaen på dette området.